Forrige uke måtte lagene gjennom en svært krevende hinderløype med strøm. Underveis I løypa kom de tidligere deltakerne Susanne og Olaf tilbake. Team Harald gikk til slutt av med seieren og sendte Lisa ut av Camp Selfie. Ivrig til å plukke selv, eller? Ja, ja, se, men se liksom... Hvorfor plukker man det? Hva skal man med det? Så det... Nei, man kan lage ting, da. Ja. Vi lager mye skjellkollasjer og... Lager du sånne fyrstikkesker med sånn... Sånne rundt og sånt, ja. Så lager jeg små gaver til venner og, ja. Og sånne ting. Nerd! La meg introdusere Rafto. Kom med eget fiskeprogram til litt utover til neste år. Det må være et system som helt unikt for krabbefiske. Og da skal de henge ned sånn, fire stykker. Ja, og så slipper du bare hele stangen ut, ja. Gjør du ikke det? Jo. Ja, men det kan jo være at de... Nei, at de I sjøen, da. Sånn her, ofte nå blir det krabber, vet du. Nei, ja, verden. Så jeg krabber her nå, så hekter de seg på. Det som skjer når du har prøvd en stund, at de samler seg på et punkt. Ja, og det sånn du skal være. Ja. Men det virkelig sånn den skal... Håndteres? Ja, det krabbestang. Det noen som savner Team Thomas, eller var det deilig med litt fri? Det var deilig. Det var litt deilig, deilig med fri, altså. Ja. Jeg synes Team Thomas Jeg synes de skjønne, ja. Men litt slitsomme. De så konkurranseinnstilt. Det litt deilig å slippe litt unna båten, altså. Ja, jeg synes det. Hei! Hei. Oi, oi, oi! Vær så god, lagleder. Los flaskos postos. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Jeg skikkelig klar jeg, for nå. Er vi klare nå? Ja. I denne konkurransen må du være trygg på deg selv og lagkammeratene. En av deltakerne skal tegne, mens resten av laget aktmodeller. Ja! Tegningen blir vurdert av en ekspert på området, og det tapende laget mister en deltaker. Å, fy faen! Det betyr, folkens, en skal tegne, og tre skal være nakne. Ja, ja. Ja! Nei, det går bra! Det noen som kan tegne? Jeg kan tegne. Akkurat nå tror jeg at jeg kan tegne. Jeg dritbra på tegning. Jeg faktisk veldig god til å tegne, altså. Jeg skulle ønske jeg kunne si at jeg var innmari god til å tegne. Nei, jeg helt umulig, så jeg må bare kan like å kle meg med en gang. Men du, Vera. Jeg tegnet akt hver tirsdag I 4 år. Ja, jeg stod aktmodell hver tirsdag I 5 år. Altså, dere jo veltrente menn. Jeg dritdårlig gjort. Altså, jeg kan ikke stå I midten, jeg kan stå litt bak. Akkurat det bekymrer meg minst. Ja, altså, begge vi to skal stå et lite stykke unna, Olav. Du har tegnet akt hver tirsdag I 4 år. Da det jo galskap at du skal kle deg. Med mindre du vil tegne naken. Kanskje I sympati? Kan du gjøre mannepuppe om til muskler? Og sixpack om til kulemage? Bra! Nei, bra! Kom igjen! Det mulig å gå planken nå? Senere I programmet. Jeg skal altså stå aktmodell med to veltrente menn. Kan du kanskje holde den sånn? Nå skal jeg intervjue Jens Stolten bare sånn etter å gjøre det. Ja, det litt artig. Nå blir det rumpe, for nå må jeg bøye meg ned og fjerne noe druer. Ja. I akttegnekonkurransen skal en deltaker fra hvert lag tegne de andre deltakerne nakne. Lagene har full kunstnerisk frihet og disponerer effekter som puter og frukt. Gutter, det bare å komme ned! Alle! Det ikke mulig! Susanne, kom, det går så bra! Det går så fint, Susanne! Jeg skal altså stå aktmodell med
to veltrente menn. Hvor Jon Brungot når jeg trenger den? Ok, Vera. Ja. Hva gjør vi nå, da? Det første jeg tenkte, at jeg tar av meg klærne jeg også, som vi ble enige om. Og så har jeg tenkt... Men også har jeg tenkt, enten så får dere se dere ferdig nå. Susanne, skjerp deg. Se på meg. Jeg bare naken! Jeg naken, ok? Ja, kjempefint. Jeg et Guds barn. Ja, det ser jeg. Skal du la håndkle falle deg, gutter? Jeg tror du skal la håndkle falle deg, gutter. Kan liksom ikke så sånn, eller? Nei. Nei. Ok. Nei, flert. Nå må vi bare gjøre det. Opps! Der røyker jeg, ass. Se, nå ikke noe flert lenger. Jo. Nei, jo, det ganske flert fortsatt. Må du, fotograf, stå der bak her? Nei, men nå tar jeg av. Ja! Ja, sånn. Nå jeg ferdig, og bare for å være fri, så strekker jeg meg litt. Littegrann sånn, og så... Rister løs. Og hvis du på en måte ser oppover mot han, kanskje du har en hånd på... på han? Men det ikke sånn at jeg burde liksom... By litt mer? Ha et bein med, og så liksom... Altså, du kan godt få sitte, liksom. Men hvis jeg får lov av deg, han har frukt og... Sorry. Er du helt avhengig av den ananasen, Ole? Det kan du være jævlig trygg på. Nå blir det rumpe, for nå må jeg bøye meg med å fjerne noe druer. Ja, ikke slippe det. Nei, jeg foreslår at dere skal være litt sånn som Anders var nå. Se på han nå. Nå vrenger jeg rumpa, det kan ikke vise deg. Hyggelig, ja. Nå er Vera tett på meg, når du rigger over meg noe sånt. Jeg synes dette veldig god. Dere mister jo aldri. Hvordan skal jeg intervjue Jens Stoltenberg av dette igjen her? Sjekk de melonene. Og så tar vi... De er dårlige. Så tar vi... Han ba, au, au. Nå ser jeg jo selvfølgelig at vi to burde lugget til skje. Skal vi prøve det, eller? Er det... Det har vært jævlig morsomt. Det er dritgøy. Det er jævlig gøy. Hva holder du på? Hva er det her? Det er så morsomt. Nei. Ja, du må ha kne oppå deg. Du må det. Kan ikke. Er det drue eller punge, kjenner du? Det er en kombinasjon, det er litt kald. Så veldig prestisj på å tegne. Jeg har liksom kunnet en gang, og så kan jeg det ikke lenger. Og nå tror de at jeg kan det. Og de er så skjønne. De ser jo ut som et barokt fruktfat. Og så kommer jeg til å lage en sånn der barnestrektegning av dem. Thomas, jeg tror du skal se ned som om Anders beskytter Thomas. Han har gips og hideballet. Pung i bildet, men dette går... Er det pung i bildet nå? Jo, for meg. Litt pung. Litt pung i bildet. Hvordan klarer jeg å få pung i bildet? Du har litt pung på oversiden. Åh, faen. Jeg var enig om at du skulle være der borte. Men dette går bra. Gud av meg! Bare hold... Vi holder vi. Øyvind, jeg legger inn en søknad om litt muskler. Ja. Åh, det har fått krampe. Det var krampe. Det er ikke tung i bildet. Gå, reis deg opp og gå bakover. Vi løper opp. Hjelper det å gå bakover hvis man får krampe? Det går greit nå. Det er bedre nå. Det er mye bedre enn det var i sted. Nå er det mye bedre, ass. Vi må vinne dette, altså. Vi må det. Vet du, vi kommer til å vinne, vet du. Vi skal flytte hele livet. Det er hyggelig. Skal vi delte en lunsj etterpå, eller? Du skal ikke snakke med dere resten av dagen. Kom hit og se! Kom hit og se! Trenger ikke dere mer nå. Det. Oi! Kjempefint, altså. Ja? Det er nå... Ordentlig på nettet. Det var kult, altså. Yes. Nå kan jeg på jobben. Bra jobba, altså. Ja, veldig bra. Supert. Kom her. Du dusjer litt, Thomas. Ja. Gå og få oss litt der, eller? For en innsats, dere. Ja. For en innsats. Snakk om at dere byr på dere selv og får et kunstnerisk talent. Det er 1, 2, 3, naken. Bra jobba. 1, 2, 3, naken!
Jeg må bare si at jeg synes dere har vært helt fantastiske. Og det som kommer veldig tydelig frem er at nivået er veldig høyt, og at dere har hatt et fantastisk bra samarbeid. Veldig bra in teamwork. Og vinneren er... Gratulerer, team Harald! Er det sant? Å, fy fader! Hvis dere legger merke til hvor hodet mitt er... Ja, det er midt i skrevet til Rafto. Men Jenny, du har jo laget sånn Vigeland-park. Er det fri fantasi, den tingen foran deg? Nei, ja, ok. På nummer? Ja, det er ikke, ekte. Da må vi gå ned på... Gå ned på båten. Da må vi ned på båten. Da er utsending. Woohoo! Vi vant! Bravo! Kjære alle sammen, i dag føler jeg vi er blitt enda bedre kjent. Team Thomas, dere er fortsatt et sterkt lag. Dette er en konkurranse, så derfor er kveldens beslutning veldig enkel. Den som skal hjem fra Camp Senkveld er... Olav, du får bli, Anders du skal hjem. Nei! Og vi som har kommet så tett hverandre. Jeg vet det. Når folk begynner å ligge i skje, da må de hjem. Sorry. Det var en fornøyelse å bli kjent med deg, Anders. Akkurat deg og meg. Kanskje vi fortsetter å være venner? Jeg håper det på utsiden nå. Me love you. Og skal man først ryke ut, så er det helt greit å ryke ut i dag, Thomas. For å ligge naken med en annen mann bare trenger et par dager for deg selv. Adios, amigos! Adios! Adios! Jeg er ikke noe bitter på team Harald i hele tatt, for jeg synes de er såpass dårlige at det bare er morsomt. Så jeg tror både Olaf og Jenny kommer til å, og selvfølgelig Thomas med kjeksen Thomas, kommer til å ta seg lett av disse her i fortsettelsen. Det er ingen tvil om det.